Ludvig Holberg var en skeiv forfatter. Han utfordret samfunnsnormer og skrev fram frirom i sine tekster. Alle hans mest kjente dramatiske karakterer er i konflikt med samfunnsnormene. Men han var også selv som person i utakt med sosialiteten rundt seg, og ikke minst med heteronormativiteten. Jeg skal utdype dette skeive perspektivet litt. Holberg insisterte gjennom hele sitt forfatterskap på at kvinner har akkurat samme intellektuelle kapasitet som menn, og det var bare kulturelle grunner til at kvinner ikke fikk innta ledende roller i samfunnet og i familien på den tiden. I et fornuftig idealsamfunn ville det være full likestilling, mente Holberg. Her var han radikal for sin tid og på kollisjonskurs med en hovedtendens i opplysningen på 1700-tallet, som generelt sementerte kjønnsrollen. I komedien Jean de France lar Holberg den handlekraftige tjenestepiken Marte utbryte. Den tid tør komme at man ser mere på hoveder enn på kjønn og mere på dyktighet enn på navnet. Når begge våres forstand bliver så lagt i veieskål, og jeg bliver beskikket til at være herredsfogd, så kan du, Espen enn hennes mannlige motstykke, ikke blive høyere enn en eplekjelling, sier Marte. Dit er vi kanskje kommet i dag, men dette var visjonært og et paradoks for datidens tilskuer. Men hvorfor undersøker Holberg i hele sitt forfatterskap det paradokset, det som er mot doxa, mot den alminnelige mening? I hans selvbiografiske levnetsbrev legger Holberg stor vekt på hvordan kroppen stiller ham utenfor den alminnelige sosialitet. Han er sykelig, skriver han har en særlig delikatesse, som han kaller det, og dette innebærer blant annet at han har en mage som dikterer at han ikke kan spise som andre, sannsynligvis led han av matintoleranse, og han kaller seg miltsottig, og det betyr at han led av depresjon. Det antas også at han led av det vi i dag kaller dobbeltsidig kryptorkisme, det vil si at testiklene ikke var falt ned i skrotum. Han skriver nemlig, når han blir økonomidirektør ved Universitetet i København, at det må sies å være en underlig ting å gjøre den til kvestor, altså økonomidirektør, som ikke har noen sten på riktig plass. Og så har han en note, med sten mener man ofte testikkel. Dette skriver han jo egentlig da på latin. Det er en mulig sammenheng mellom denne tilstanden og at Holberg ser så ungdommelig, ja, feminin ut. Han skriver om flere pinlige episoder der dette blir påpekt av omgivelsene, og han bemerker at mitt pigelige ansikt utsatte meg mer enn en gang for ringeakt. Slik levde han også hele sitt liv, ugift og barnløs, og ble oppfattet som en sær og krevende person i sosiale sammenhenger. Han levde spartansk, men estetisk, og den eneste utskeielse han innrømmer og har unnet seg var moteriktige og flotte klær. Det teaterstykket der han særlig skildrer den feminiserte skeive mann, er komedien Jean de France om Hans Fransen, som har vært på reise til Paris og kommer hjem full av begeistring for fransk kultur og moter. Jean synger og danser begeistret, men kommer raskt i skarp konflikt med sine forstokkede omgivelser. Han fordømmes av både sin far, sin svigerfar og sin forlovede, og han utstøtes etter hvert helt av samfunnet. Så selv om Jean de France er en latterlig skikkelse i en komedie, så er han også en tragisk figur i utakt med samfunnsnormene, og det er et klart element av selvutlegging i Holbergs Jean. Dette skjeve må man tenke på når man leser Lars Roar Langslets Holberg-biografi som heter Den store ensomme, og ikke minst når man ser Per Aabel-statuen utenfor Nationaltheatret i Oslo, der skuespilleren Per Aabel er framstilt i sin signaturrolle som nettopp den dansende, feminine Jean de France. I den statuen smelter Holberg, Jean og Aabel sammen i en skeiv person. I Skjevt kulturår er det på sin plass å nevne at begge de store Holberg-fortolkerne, Langslett og Aabel, levde sine liv i utakt med samfunnets heteronormativitet. Så i 2022 feirer vi Ludvig Holberg, både som grunnleggende skikkelse i dansk-norsk teaterkultur, og som historisk representant for Skjevt kulturår.